Yo, folkens, og velkommen til en helt ny vlogg, en ferievlogg. Jeg skal til Spanien. Gleder jeg meg? Ja, jeg gleder meg ufattelig meget mye. Det kommer til å bli så deilig, og det så lenge siden jeg har vært på noen skikkelig ferie. Og etter et langt skoleår, et sabla langt skoleår, så synes jeg det jagge pina fortjent også. Beklager for at det blåser her nå. Det blåser veldig. Sorry, jeg måtte flytte meg, for det blåste veldig der nede, så jeg søker ly. Jeg skal dra med Mappo, Alb, Murre, Staldum, Sandige og meg. Det gjengen. Ja, jeg tror det var de. Det neglet det faktisk. Og hvis jeg har glemt noe nå, så kommer det tidsnok. Men altså, vi skal møte de på Torp, fordi de har vært på visning i Oslo. Gamle mennesker, vet du. Her nå skal vi kjøpe leilighet og bli helt adults her. Så da skal jeg, Alb, Sondige og Arre sitte på med en bil, og så skal vi kjøre til Torp, altså Sandefjord, og så skal vi ta flyet til Spanien. Og jeg gleder meg over milde måned, for å si det sånn. Altså, det her kommer til å være en ukesvlogg. Vi skal være der i 9 dager. Av den grunn skal jeg ikke skravle for mye i introen, og jeg skal heller ikke ta så mye timelapse og sånt, for det altså, hvem synes det interessant å se på et flylet? Jeg kommer antagelig til å ta et shot, uansett. Ja, ja. Mm. Har dere lyst til å si hei til vloggen, eller? Si hei til vloggen. Hei, altså, for all del. Jeg synes det kjempekoselig at dere ringer. Men det privat nummer, så please ikke ring allikevel. Into the middle, man. Into the middle. Into the middle. Into the middle. Hi. I'm so happy. I'm so happy and lucky. Salim. All by myself. Mye her, jo. Vi kan ikke skrike på verandaen etter 11. Åh, yes! Veien til golf! Det var dagens første kveld i Spania. Ja! Last time you fuck with me, boy! No your place, boy! Hva Tomorrow. Å herregud, for en temperatur! Det her deilig. Jeg har akkurat stått opp, og så... Å nei. Hey Alb. The floor is lava. I'm setting me out on the veranda. Det varmt. Veldig varmt. Ekstremt varmt. Meget pen utsikt, though. Har du funnet? Æsj, er det den der mappen brukte på bussen? Har du funnet? Det var verre og verre. Spratt opp, så vil du. Se, der er Logan Paul, liksom. Ja, du gjør det. Everyday, bro! Look at the Maverick. Ripp! Folkens, det blir mye rødt og tull, men altså, vi en ganske bra gjeng. Det bare Spania, og liksom, se på den utsikten der. Den så fin. Altså, det vakker der, og jeg koser meg kjempe mye. Så om jeg ikke laster opp så veldig mye, så vet dere hvorfor. Jeg er Sandeke. The floor is lava. Sandeke, hva skal du ha? Skal du ha noe som smaker godt? Ja. Ja, og hva er det? Alt er varmt. Ripp meg, dude. Ok, nå stikker vi over til bader, og nå skal vi kose oss, nå skal jeg bli brun. Så neste gang dere ser meg, så er jeg super tan. Nå koser vi oss, gutta, hæ? Se, nå er det innsett at han har wastet bort all solkremen sin. Rock the microphone straight from the top of my dome.
Det kameraet må tåle vi herja med, ass. Du har blitt den. God stemning. Noen sover. Men sånn er det. Hvor kom den fra? Må du stå opp sånn, Digi? Herregud. Nei, nå bader vi, chiller, har det gøy. Det er dag nummer to. Det er første dag vi er, liksom, er her. Tomorrow. Du er så utrolig keg. Nå skal det golfast. Vi var på La Cata, på karaokebar. Ingen var der, men det var gøy. Nå skal vi golfe. Jeg har aldri golfet før i hele mitt liv. Men vi ser på tutorials og sånt, så det går nok. Alright. Jo, men det suger. South Park. De kjører ut som noen gærninger på de greiene. Det er som Mario Kart. So we're gonna do that. We're gonna smash some golf balls all the way over to Norway. Det er god plass her, jo. Det her er jo kjempechill. Det er god plass. Yes, Eilig! Bra! Plugg inn i og dreiva, dreiva. Oh my god! What? Jeg må ha det inni... Oh, jævlig! den sto feil. Men, altså, man må holde regler. Jeg har alltid vært opptatt av regler. Jeg føler at jeg er bedre på det her enn jeg faktisk er. Jeg må sjekke. Blei den da? Du, det er liksom noen frampek på hvordan det kommer til å gå. Det er vanskelig, ass. Det er det mulig! Ball vinner. Stallum på andre. Jeg på tredje, og Are på siste. Det er min spådom. Det er... En realistisk igjen. Jo da, lever den. Nei! Det kommer seg over. Å, herregud. Oh, man. Hvor gikk den? Hell yeah! Rip the peg. You must hent the peg. Hæ? Hent peggen. Hello, little peggy. Oh, go, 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 go! Å, oh, fy fede. Ja, da, den går fremover. Det er et positivt vitt av oss. Det var jo ganske greit. Ja, ser du som vi dreper. Jeg bare presiserer at du går derfra. Det er rett og slett. Jeg er dritflink. Oi! Ja, så nå ser du bra ut. Oh, shit. Oi! Ok, nå er det slutten på denne dagen. Vi skal rett og slett ta og spise en svær burger. Ned mere, ned mere, ned mere! Ja, det her går. Nei, ikke bli, ikke ta! Det her skal f***en ikke på vloggen! Se på de greiene på lakken! Hva er det til meg da? Hallo! Du... Hallo! Det er ikke noe mye du skal ha! Det skjer mye rart her. Oi, nå fikk du barnerumpebein!
Har jeg skrivet fortsatt? Men nå skal vi på beachen, fordi i går spiller vi golf. Og nå skal vi bade og tæne, så når jeg kommer tilbake igjen, så er jeg kjempebrun, rett og slett. Bye bye! Jeg går alene bort til poolen, for de skal bort på butikken og mekke seg beverage og sånt. Det har jeg gjort allerede, så det var dumt. Men så langt har denne ferien vært kjempedeilig. Gårdstangen var litt tung når det kom til middag, men ellers så sier jeg meg godt fornøyd med resultatet så langt, ja. Lag den maten her helt selv. Og så skal du seriøst påstå at jeg skal gå inn og hente ost. Er det latterligste jeg noen gang har hørt? Nei, da har du gjort alt. Du skal få creds for det. 3 days later. Er du klar for markedet sånn, ikke? Jeg kan ikke huske sist jeg brukte det kameraet her, men jeg har i hvert fall lagd en liten samling. Det blir kanskje en litt rotete vlogg, og det beklager jeg. Men nei, men jeg skal i hvert fall prøve å snekre sammen nå. Håpe å få det til. Som dere ser, så har jeg blitt brun. I hvert fall prøve på å bli det. Ja, vi ser hva tiden bringer. Det er søndag i morgen. Det vil si at det er lørdag i dag. Og det vil si at vi skal dra hjem igjen på tirsdag. Det er bra og bra. Ta, kjør budkrig da. Ta og prute deg litt. Slipp den, Eilif. Gi slipp. Så yes, folkens, da var vi kommet til the end of this vacation. Litt vemodig, litt deilig, litt alt. Jeg føler at jeg har fått litt farge i hvert fall, og det er jeg relativt godt fornøyd med. Det var det jeg egentlig kom hit for, å chille og slappe av og ja, ta meg en liten ferie etter endt skole og den pakka der. Da stikker vi til flyporten akkurat nå, og så ser vi hva tiden bringer. Det var faktisk deilig. Så da, folkens, vi er hjemme igjen. Akkurat der vi startet vloggen. Utenom det så håper jeg at dere har likt vloggen. Kan hende den har vært litt rotete. Det beklager jeg i så fall. Men det har i hvert fall vært min opplevelse av Spania da. Så mitt navn er i hvert fall Vartan Dulli. Du har vært en sann legende. Vi snakkes i flere vlogger i fremtiden. Snacks.